Hei. Går det bra? Ja. Jeg lagde jo frokost, ja. Vil du ha? Gjorde du det? Ja. Ja. Bare ta det du har lyst på. Du har ikke noe Jarlsberg? Jeg har noe gulost. Men ikke Jarlsberg. Samme det. Gulost er gulost. Underholdning er underholdning. Far er far. Kjole er kjole. Hjemmehjelp er hjemmehjelp. Hallo? Hallo? Hjem er hjem!